Da har jeg fått lov til å ha ære av å ønske velkommen å åpne denne folk på Bømlo. Det er femte gangen at det blir arrangert, der en inviterer lag og organisasjoner. Da viser frem det som er mangfoldet av aktiviteter som finnes på Bømlo og organisasjon. Og så synes jeg fokuset var veldig fint, at det skal være gratis og åpne for alle. Og her er noe for alle. Så tenkte jeg, jeg liker navnet veldig godt. Folk på Bømlo. Rett og slett at dette handler om folk. Og det er en veldig fin ting. Tusen takk til dere som steller i stand til fest. Dere lager en folkefest for alle på Bømlo. Der vi kan få vise frem lagene og organisasjoner, og kan hente ny inspirasjon kanskje ifra hverandre. Så på torsdag da inviterte jeg nye bømlinger. Det er en del som flyttet til Bømlo i løpet av liksom, det var 139, det er bare det siste halve året som har flyttet nye til Bømlo. Og dette kan nå være en fin anledning til å vise frem til nye, som vi har å vise frem på Bømlo. Og så en liten utfordring. Hvis du ser noen nye, kanskje du skulle helse på deg spesielt i dag. At du kan oppleve at de er velkommen. Takk til alle dere som stiller ut, og til alle som har forberedt aktiviteter her i dag. For ei øy, på vår størrelse, så er det et utrolig rikt organisasjonsliv i mange fasetter og i stor bredde. Så har jeg kledd meg litt upraktisk i dag. Synes dere da? Ja, da er rett og slett jeg har tatt på meg gullkofter som svigermor har strikket, og da er det jubileumskofter på Moster 2024. En påminnelse om at det veker som kommer, så er det utrolig engasjement som skjer borte på Moster. Et utrolig bredt program. Håper veldig mange, eller alle, tar å komme borte. Har du ikke fått billetter, så er det mulig å få billetter. Og hvis du ikke har, så er det masse program som skjer parallelt hele veien. Og god mat og gode, mye folk som kommer. Jeg skal ikke bruke opp tid her for at dere må høre på meg. Så da oppfordrer jeg alle til å ta en god tur rundt om i området. Slå av en prat med noen. Kanskje det er noen som du ikke har sett på en stund. Eller noen som du aldri blir lei av å snakke med. Og kanskje til og med, som jeg sa, noen helt nye du kan slå av en prat med. Jeg vil ønske dere alle en fin dag her på Sortland. Så, gode folk på Bømlo. Nyt folk på Bømlo. Men jeg regner jo ikke det. Det er maksimalt.
Thank you.
det her også. Kom nå, du. Han skal holde på deg. Han er sterk. Alle sitter her. Få snakke. Kjøre på. Kan jo bare se. Ups, jeg gikk på høy. Ja. Yeah.